Drømmer du om en sentral og moderne leilighet? Da må du ikke gå glipp av den flotte muligheten på Kirkelandet, nærmere bestemt Langveien 26. Midt i smørøyet finner vi noen praktiske leiligheter i høy første etasje. Den har gjennomgående bra standard og svært god planløsning. Innendørs kan en by på en lys og romslig stue med utsikt mot parken. Her slipper du støy og kan nyte fin natur gjennom vinduet. Stua kan jo by på koselig vedovn og god plass til både sofagruppe og spisebord. Det stilfulle kjøkkenet ble innsatt i 2013 og har god skap og benkeplass. Leiligheten kan tilby flott flislagt bad med varmekabler i gulvet og opplegg for vaskemaskinen. Det er to store og trivelige soverom, og hovedsoverommet har utgang til et stort uteområde. Leiligheten er umiddelbar nære til dagligvarebutikk, og med kort vei til lekepark, turområder og alle byens fasiliteter blir det vanskelig å kjede seg. Vil du vite mer om leiligheten i Langveien 26, ta kontakt med Erik Ulseth på 993 17 191 eller erik@viseiendom.no.